og blir ramma av tærande sopp eller nyslipte sverd. Du vant det sjøl som eneste kvinne av mennesket. Skal du levende vandre til Hades? Jeg hørte det grufulle sang om Niobe, Tantalos datter. Hun som ble fanget av fjellet og krystet til sten i dets favntak. Nu sier sagnet hun gråter evig. Regn og snø strømmer fra øynene uten stans på Væterbergen. Nu står en grav av sten. Det var for sukkersøt, var det ikke det? Sykkellyd. Ja. Sykkellyd. Sykkellyd, er det da? Nei, jeg tror vi må ha noe. Og sånt, ja. Bra. Etter krigen at vi møtte den nye tida. Vi våkna opp en morra og var omgjett av en by. Fra Skansen og til Svabo, Motta, Grana, Vik til sida. Og gjennom grusen skaute opp et underverk mot sky. Vi spytta oss i nævan og gikk løs med dødsforakt. For vi var ung og sterk, og alt på jord det skulle vi makt. Vi sette opp hus og bygde oss hytta mens vi var i gang. Vi arbeidsskift, gud veit at tida fall oss ikke lang. Det lå et sus av fremtidshåp og velstand over Mo. Vi visste med oss sjøl at det var her vi ville bo. Det her, det var en liten smakebit fra en musical som vi har til arbeidstittel Musical 89. Den har enda ikke fått noe endelig. Kan du røpe litt av handlingen likevel? Det er en ung kjærlighetshistorie som sprenger ut fra denne jernverksbyen Mo. Der de to hovedpersonene legger ut på en reise som tar dem helt til verdens ende. Og du, Bodvar, som teaterets huskomponist, jobber med Stig på dette prosjektet. Ja, jeg har jo jobbet med Stig ofte før, og vi har vel et fruktbart samarbeid som vi bare fortsetter nå med. I dette prosjektet her, og jeg skal lage musikken til dette stykket, denne musikken. Som blir mye musikk med et firemannsorkester og mange skuespillere som synger. Og hvordan musikken blir, det vet jeg lite om enda. Jeg må jobbe litt hektisk og ordentlig med det nå i nærmeste fremtid. Begynner for fort med det. I den lille smakebiten vi fikk, hørte vi at det dreide seg om Rana-samfunnet. Det har jo skjedd visse ting rundt Jernverket og Koksverket. Og hvordan har dere fulgt opp dette, dere som arbeider ved teatret? Nei, det er klart, vi kan ikke sette oss på en sånn kulturell hest og gjøre det akkurat det vi har lyst til. For vi må ta samfunnet på pulsen, for ellers har vi ikke noe rett til å være her. Så vi har blant annet deltatt aktivt i de demonstrasjonene som har vært. Vi har hjelpet Jern og Metall, og i tillegg så har vi
innført en tradisjon at en gang i måneden så har vi månedsmeny på det gamle losjelokalet, der vi er absolutt helt blodfersk og kommenterer det som har skjedd i den måneden som har gått. God dag, Ulrik. God dag, Ulrik. Jeg skulle ha hatt arbeid på det nye aluminiumsverket som skal ligge der jernverket lå før. Ja, det er klart du skal få arbeid på det nye aluminiumsverket. Når blir det ferdig? Den blir ferdig om noen år. Adjø, Ulrik. Adjø, Ulrik. God dag, Ulrik. God dag, Ulrik. Du, det var der jobben på det nye aluminiumsverket som skulle ligge der jernverket lå før. Det beier ikke noe aluminiumsverk. Beier det ikke noe aluminiumsverk? Hva det beier da, da? Det beier en eddiksyrefabrikk. Beier det en eddiksyrefabrikk? Tror du jeg kan få jobb på den nye eddiksyrefabrikken? Ja, det er klart du kan få jobb på den nye eddiksyrefabrikken. Når blir han ferdig? Den blir ferdig om noen år. Adjø, Ulrik. Adjø, Ulrik. God dag, Ulrik. God dag, Ulrik. Du, det var denne jobben på den nye eddiksyrefabrikken som skulle komme i stedet for det nye aluminiumsverket som skulle ligge der jernverket lå før. Det beier ikke noe eddiksyrefabrikk. Beier det ikke noe eddiksyrefabrikk? Hva det beier da, da? Det beier et søppelforbrenningsanlegg. Beier det et søppelforbrenningsanlegg? Tror du jeg kan få jobb på det nye søppelforbrenningsanlegget? Ja, det er klart du skal få jobb på det nye søppelforbrenningsanlegget. Når blir det ferdig? Det blir ferdig om noen år. Adjø, Ulrik. Adjø, Ulrik. Lulle Smith, du har vært skuespiller ved Nordland Teater i 2 år nå. Hvordan er det å jobbe her? Du, det er så flott. Veldig, veldig fint. Det som er spennende her, det er at det er et lite teater. Og du får kontakt med systue, musikkrom, snekkeverksted. Ja, det er såpass lite at du kan gå inn og ta en kaffe og prate hva som skjer på teater. Og jeg føler det er veldig fint, fordi at man går ikke seg bort i gangene, som det heter på de store teatrene. Hva med forhold til folk som bor her og de som bor i fylket for øvrig? Det som er veldig spennende som har skjedd nå er at vi har fått i gang et samarbeid med fylkesadministrasjonen. De kom med et tilbud til meg om jeg kunne gjøre et eventyr som heter Kveita av Regine Normann. Og det gjorde jeg sammen med landsdelsmusikere og regionmusikere. Og det gjorde vi da rundt på turné i Ofoten og åpnet Harstadfestivalen. Og det er jo et kjempefint tiltak. Men hvilke følelser sitter du med når det gjelder forhold til myndigheter, politikere, byråkrater? Er de på deres side i denne kampen for et større tilbud, eller hva? Ja, men det tror jeg de er, fordi det som skjer nå med amatørteatret er det kommer vi 16 stillinger som de holder på å arbeide for nå i fylket. Og det vil jo si at det er en veldig positiv ting da, å samarbeide mellom amatører og profesjonelle kan bli bedre, og da vil jo også publikumsmessig bli mye bedre. Og Mari, som jobber nå på teatret da, som amatørteaterleder, har gjort en veldig fin jobb nå, og reist sammen med oss på Antigone, og da forklart en 20 minutter før forestilling litt om hvordan vi har arbeidet, og så har skuespillerne kommet og vist maskebruk, og Bodvar har vist om musikklivet. Og da får de også et annet forhold til selve forestillingen da. Så til tross for knapp økonomi i disse tider, det arbeides med visjoner i Nordland fylke når det gjelder teaterarbeid? Absolutt, og da har vi i hvert fall tilføye at vi har i ett år nå holdt på med 20 ungdommer som har vært et fritt initiativ. Ikke noe pengestøtte eller noe da. Og de har vært fantastiske, og vi har lavet sanger, tekster de har skrevet selv som betyr noe for Rana-samfunnet, for det er her vi jobber når vi ikke er på turné da. Så det er mye spennende som skjer her, og derfor er jeg her. God dag, Ulrik. God dag, Ulrik. Du, det var denne jobben på det nye søppelforbrenningsanlegget som skulle komme i stedet for den nye eddiksyrefabrikken som skulle komme i stedet for det nye aluminiumsverket som skulle ligge der jernverket lå før. Det beier ikke noe søppelforbrenningsanlegg. Beier det ikke noe søppelforbrenningsanlegg? Hva det beier da, da? Det beier et nasjonalbibliotek. Nei, beier det et nasjonalbibliotek? Tror du jeg kan få jobb på det nye nasjonalbiblioteket? Ja, det er klart du kan få jobb på det nye nasjonalbiblioteket. Når blir det ferdig? Det blir ferdig om noen år. Adjø, Ulrik. Adjø, Ulrik. Du,
dag, Tudrik. God dag, Ulrik. Du, det var denne jobben på det nye nasjonalbiblioteket som skulle komme i stedet for det nye søppelforbrenningsanlegget, som skulle komme i stedet for det nye eddiksyrefabrikken, som skulle komme i stedet for det nye aluminiumsverket som skulle ligge der jernverket lå før. Det ble ikke noe nasjonalbibliotek. Ble det ikke noe nasjonalbibliotek? Hva det ble da, da? Det ble et beryllium-brudd. Nei, ble det et beryllium-brudd? Tror du jeg kan få jobb i det nye beryllium-bruddet? Ja, det er klart du kan få jobb i det nye beryllium-bruddet. Når blir det ferdig? Det blir ferdig om noen år. Adjø, Ulrik. Adjø, Ulrik. Starten av høstsesongen er aktiviteten på topp ved Nordland Teater. Og det er ikke mange pausene skuespillerne kan unne seg i løpet av en arbeidsdag. Det spørs vel om teatret noen gang tidligere har vært inne i en mer fruktbar periode. Selv om et 30-tall premierer og et stort antall mindre arrangementer siden starten for 9 år siden, forteller sitt om en flittig stab. Da Nordland Teater startet sin virksomhet som det siste i rekken av Norske Regionteatret, ble allmøte teatrets øverste styrende organ. I de senere årene dalte nok interessen for denne styringsformen, og da den rette mannen meldte sin interesse, ja, da var valget egentlig lett. Nå ligger det klare begrensninger i teatrets muligheter som turnéteater i det 100 mil lange fylket, siden skuespillerstaben fremdeles teller bare 6 personer. Så inntil videre får skuespillerne hoppe fra den ene rollen til den andre. Men vårt program går i alle fall mot slutten, når vi nå serverer nok en smakebit fra forestillingen som med et slag innvarslet en ny epoke for Nordland Teater. Og som ikke minst avslørte nye sider ved Sverre Kjelsberg, som gjestet i rollen som korføreren i Antigone. Du jagde bort herren fra Argos, en kjempe med snehvite skjold. Rusta fra isete fot, nå flykte han hjem med dinglandes tøyler.